3, 2, 1. Og her sitter jeg alene, ensom med Anton. Tenkte å komme en liten oppdatering rundt det med Nordpodden. Og kan begynne med at det utrolig... Jeg får altså så mye trivelige tilbakemeldinger, både på privat messenger og på mail og på messengeren til Nordpodden og Segenord. Det betyr vanvittig mye for meg at det så mange som setter pris på de timer vi legger ned i dette her. Da. For det jo på en måte, det ikke på en måte, det hobbyen. Jeg lever jo ikke av Nordpodden, jeg lever jo av å produsere videoreklame til sosiale medier. Så dette her på en måte en sånn attåt-geskjeft. Og det å få så mye koselige tilbakemeldinger, det er egentlig helt vanvittig. Det var ikke det jeg så for meg i det hele tatt når jeg begynte med podden. Det var liksom bare, jeg tror starten på Nordpodden var vel, med tanke på at jeg jobber da med sosiale medier og markedsføring, så skjønte jeg liksom at podcast er en sånn greie som jeg har kommet for å bli, og det er jo kanskje det raskest voksende mediet i verden, sånn det står nå. Så det medier, altså lange samtaler, der du har inn gjester som sitter på masse erfaring og kunnskap, og at de får god tid på å forklare det til både meg og lyttere. Det virker som at verden egentlig går litt mot der, og jeg hører mye på det selv også. Og det jeg liker med det, at det blir så usensurert, og jeg føler at sånn der i mediebildet ellers i verden, så blir det for mye redaksjoner bare, det er for stagea. Jeg savner liksom det gode, ærlige. Så det var liksom finne ut av hvordan algoritmen og hvordan fungerer podcast, og så bestemte jeg ganske tidlig for at jeg skal ikke ha noe konsept i det hele tatt. Konseptet det at jeg ikke har konsept. Så om det er leger, eller om det er atomfysikere, eller altså, det skal ikke alle som har noe, en historie å fortelle, er på en måte velkomne inn. Da. Altså, for meg så tenker jeg sånn her, hvis noen er lam fra hofta ned og oppnår et eller annet stort der, så er den historien like verdifull og like motiverende som om en eller annen superatlet klatrer på toppen av mot Everest. For det handler om at vi alle har forskjellige utgangspunkt, og det er utrolig mye fine folk ute i Norge som gjør bare som er hverdagshelter liksom, som egentlig aldri blir sett eller anerkjent på en eller annen måte, for det er ikke blankt nok, det er ikke fint nok, det er ikke nok se og hør da, ikke sant? Så det ble liksom ganske sånn tidlig klar på at liksom podden skal liksom være, jeg ønsker jo så klart jeg ville ha noen fancy historier og noen store navn, det er jo kjempestas det å få inn det, men en livshistorie er like mye verdt om det er Per eller Paul. Det er liksom litt av tanken da. Og at jeg har fått så mye lyttere, og ikke minst så mye positive tilbakemeldinger og støtte fra dere som tar dere tid til å høre på det. Det er det humble han sier på engelsk, for å være litt internasjonal. Det betyr veldig, veldig, veldig mye. Det er rimelig spesielt da. Og så er jeg jo fryktelig, fryktelig heldig, for dere får jo høre på gjester som kommer, hvis ikke jeg prater for mye, det kan jo hende at det blir litt ivrig. Men jeg får jo møte dem, og liksom sitte her og ha dem på andre siden av bordet, og bare føle at jeg kan liksom fiske ut masse fantastiske erfaringer og historier. Så det er jo en gave i seg selv å få lov til å ha den podden. Så jeg er veldig, veldig glad for at jeg har den, og veldig glad for dere som lytter, og super takknemlig for alle som slenger på likes og kommentarer. For det betyr mye. For det blir... Det er noe med å lage dette her. Du må sette av litt tid. Og jeg føler at jeg gjør dette for meg selv, for jeg synes det er veldig gøy å få lov til å møte nye mennesker. Og så er det veldig motiverende å se at jeg også kan gjøre det for andre. Da. At andre kan sitte her liksom, på den andre siden av landet og få... Kanskje samme opplevelsen som jeg har når jeg har gjesten i rommet, og har muligheten til å dele de historiene ufiltrert. Det er vanvittig kult.
og sånn samfunnet har blitt nå, så er det, det blir mer og mer politisk korrekt. Jeg vet jo ikke, altså innmellom så prater jeg sikkert feil og sier feil og, og drar det for langt, men jeg synes det litt tøft også, ja, å ikke være, hvorfor skal alt være så superpolitisk korrekt? Til slutt så blir bare alt som bare ligger grøt av hele opplegget. Så, så det har jeg lyst til å bare, det, får bare, det blir det det blir. Og, og så lenge det godt nok for dere, så det godt nok for meg. Ellers så har jeg vippet opp noen, vi har tidligere, altså vi har på en måte den Nordpodden Facebooken, der, tanken var jo der at vi skal legge ut de små klippene, altså bruddstykker av, av en podcast, som folk får en liten teaser, og så kan da for eksempel gå inn på Spotify etterpå, og så høre hele podden der. Og så har jeg Segenord Mediasida på Facebook, der var tanken at vi skulle liksom ha hele filmen, så kunne se hele der. Jeg har fått litt sorg fra, fra Tryneboka. Som sagt så har vi vært I en veldig spesiell tid, hele gjengen, hele verden. Og de ganske sånn ømfintlig på og sier du et eller annet som ikke helt happy med så det ikke alltid du får den rekkevidda som du kanskje vant til å få da. Så jeg ser det liksom at å nå ut det blir vanskeligere og derfor på en måte har maset litt på det innmellom gå inn på Spotify og for Spotify har liksom ikke vært så opptatt av å renvaske alt da. De har på en måte holdt det åpne medium mer åpent, det har vært noen saker rundt dette her nå men det virker som Spotify står støtt I ytringsfriheten. Og så har jeg også en side på YouTube som heter Nordpodden, og den har jeg så klart rotet bort passordet til. Så vi får se hvordan det går. Men jeg har jo Segenord Media på YouTube også. Så der har jeg begynt å laste opp nå på Segenord Media sin side på YouTube. Så der det en spilliste som heter Nordpodden. Nå det litt hultet og bulter der, men nå går jeg gjennom kartotek, og så skal jeg få laste opp alle podcastene vi har, og skal vi laste opp da fortløpende der hele tiden. Så har du da muligheten til å se på gjesten, og jeg synes det litt sånn der, når jeg hører på podder, så det digg å bare høre, men samtidig så synes jeg det godt å liksom kan sette telefonen opp, og så kan jeg se litt samtidig, for det, når jeg ser gjesten da, ser den som prater, så får jeg liksom litt annet, jeg får litt ekstra lille inntrykk, da. Så derfor synes jeg det kult at vi filmer det hele. Så for dere som interesserte, så gå gjerne inn på Segenord Media på YouTube og følg oss der. Og vær flinke til å kommentere. For de podda, det vi prater om, de samme tankene dere har. Så vi er interessert i å høre hva dere tenker om ting. Det gir også meg inspirasjon til å få inn andre gjester, hva vi skal prate om med andre podder. Det på en måte, det en sånn informasjonsbank som jeg har å jobbe med. Da. Og så synes jeg veldig, veldig kult at vi kan bruke de media. Så hvis vi har en podd da, som handler med et eller annet sånn, som du interesserer deg, så det kult at dere som lytter og deler meninger som et samfunn da, i dette her. Og det hjelper også spredningen av Nordpodden, helt klart. Men ja, jeg har jo vanvittig mye finere lytter da. Jeg tror det var I juletider eller noe, så var vi oppe på 9. plass på Spotify I Norge, på podcaster. Da hadde vi en periode som fikk posta litt igjen. Så dere veldig flinke til å dele og kommentere og I helt tatt. Og jeg tar alltid mot tips på gode gjester. Så kjenner du noen som kjenner noen, altså har du noen navn. For det å boke gjester, det litt jobb, for du skal sende ut mail til mennesker du ikke kjenner, og vet kanskje ikke hvem du ikke sant? Så allerede hvis du sitter og kjenner en eller annen forfatter, eller noen som interessant, snarere hister om det kjendis, eller hva det eller om det vanlige folk her I nærområdet, eller rundt som har noen kule historier som kan være verdt å dele, så det en ganske stor hjelp da, at da på en måte noen kan tipse meg, og kanskje ringe og si fra, jo, det Nordpodden en greie, jeg vil hoppe der. For når du får helt nye gjester, de vet jo ikke hva de går til, ikke? De aner jo ikke hva podden her handler om helt annet. Nå har jeg pratet mye som vanlig. Så det jeg egentlig vil frem til nå, at jeg veldig, veldig takknemlig for all støtta og supporten jeg har fått. Det betyr våtter og vinter. Hadde det ikke vært for dere som hører på, og de positive tilbakemeldingene jeg får, så hadde jeg gitt opp for lenge siden. For det liksom der, da får jeg får jeg føler at jeg får delt gjestene mine med dere på en eller annen måte, og så får jeg den feedbacken på at vi inne på et eller annet som riktig. Da. Så kommer sikkert denne podden til å forandre seg på en eller annen måte. Altså, alt utvikler seg. Og gå gjerne inn på YouTube, følg oss der, Segenord Media der.
Og der får du spillista, Nordpodden. Da skal vi være flinke nå, så poste utover. Ellers har jeg en lang liste på gjester nå, og supertakk nemlig for alle som har tips på gjester, kjenner noen som kan hjelpe med å få inn noen gjester, for det vi helt avhengig av. Og så skal vi være mye, mye mer jevne fremover med podder. Som sagt, så har jeg en liste nå som jeg gleder meg veldig til å hoppe på. Så det blir mye gode samtaler utover. Så igjen, tusen, tusen takk. Sett det veldig pris.